Ja, da jeg bor i Angelique, og dere leder den minste klassen, og hvordan fikk dere til det? Nei, det var bare å seile fort og høyt. Nei, vi hadde vel litt å stri med nedover. Det var mye vær og vind for den lille båten her, men det ser ut som det har gått greit. Vi har vel klart å styre på de bølgene som var sånn noenlunde. Gått med trær hele tiden. Slippe i unødvendig seilskift i hvert fall. Litt opp og ned med litt rev. Det er vel det. Hmm. Sånn i forhold til hvor langt ut har dere gått og sånn? Nei, vi hadde vel... Vi forsøkte vel å egentlig prøve å ligge litt sånn midt i mellom, ikke stikke for langt til havs, med tanke på den vestadregningen som var meldt. Så hadde vi litt noen av de argeste konkurrentene som ikke valgte å gå så langt ut, så det ble litt sånn der gyllen middelvei for å ikke slippe konkurrentene i klassen, og samtidig også safe litt med tanke på vindregninger. Vi valgte også å gå ganske langt ut, sydover forbi rakkebåndet for å prøve å slippe den verste sjøen. Båten her stopper ganske lett opp når det blir kraftig sjø, for det er ganske liten og lett båt, så følte vel egentlig at vi lykkes ganske godt med det. Planleggingen og planen er klar for veien tilbake til Hankøyler? Nei, den er ikke helt klar enda. Vi har akkurat stått opp nå, så vi tenkte vi skulle ta den siste værmeldingen og se litt nå. Om det er lønnsomt å gå en liten sydlig bue over eller få med seg litt strøm. Ja, men jeg har ikke sett siste meldingene, så det er vel det som er jobben vår nå. Nå er det en time til vi starter cirka. Men dere har vel heller ikke tenkt å gi fra deg ledelsen, eller? Nei, på ingen måte. Det ser ut som vi kan få litt føre for oss nå over til Brofjorden. Hvertfall hvis det blir spinnaker før, og da skal den båten her gå fort. Så vi håper på litt mye sjø og mye vind. Så blir det artig etappe i hvert fall ditt, så er det vel mest spennende fra Brofjorden og opp. Det er det meste avgjøres, kanskje. Håper han lette litt nå. For å ha lykke til videre. Jo, takk skal du ha.